sånn at jeg først skal ha noen dager hvor jeg er småsyk og ikke får trent noe særlig, så er det jo for meg bare å prøve å lære seg å kjøre den dronen da, som jeg aldri har fått lært meg den nå. Ikke har jeg fått tid. Det er jo Ola som har stått for, så nå tenkte jeg skulle ut og lære meg å kjøre den dronen, og selvfølgelig, da begynner det å regne. Så vi får noe sånn nå. Jeg får prøve å kjøre en plass det ikke regner, men vi bor i Trondheim, og det er farlig hvor ofte det regner i Trondheim, så vi får se. Men målet mitt er i hvert fall å lære meg å kjøre drone, sånn at jeg kan kjøre når jeg er ute på tur. Men foreløpig så kan jeg ikke det. Når jeg er syk da, så får jeg jo prøve å gjøre noe annet fornuftig. Noe som jeg synes er hjertelig artig da, å lage mat. Det synes jeg liksom er fascinerende kult. Så favoritten er jo å lage pannekaka i litt mer den sunne versjonen. Selv om... Ja, de er ganske sunne faktisk, for det er havregryn. Rismelk da, det er jo størselig, men... Her er bare sånne ting som jeg kan spise. Skiafrø. Bare sunne ting da, men glutenfritt, så det er viktig. Så når jeg skal lage, så må vi jo ta alt på slump. Så da slumper jeg da. Sånn. Skiafrø. Gyttemel, eller hva er det for noe? Hva er det nå igjen? Jeg skal ha cirka så mye da. Av den her. Bakepulver. Vaniljesukker. Og så en liten dråpe med lønnesirup. Så. En liten skje med kokosa. Og så til slutt rismelk. Og så da, får vi se. Johannes gjør ting han kan. Nemlig lage mat. Tenkte litt mer sånn her, kanskje. Vi skal nå ta honken. Og den som taper, må... Eller skal vi som ikke taper, finne et outfit her. Som de må gå med på hele solsiden. Fy faen. Å, steik. Å, jeg skal ikke ha tatt den i hvert fall. Steik, steik. Heldig. Steik, steik, papir. Nei, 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 nei. Nei. Outfitten er plukket ut. Rolling Stone singlet. Access. Største buksa. Største short. Ja, det er vel en shorts. Nikke shorts. Bra. En ganske kul skjorte. Ja. Noen kule sailor socks. Og så har du noen du nå i handen. Ja, jeg har noen kule caps. Og noen litt fete handsker. Så... Nå blir det fin, Ole. Jeg skal gå ut i deg. Tenk om du skal gå sånn. Å, fy faen. Ja, vi går her, for her er plass. Hva føler du nå egentlig, Ole? Jeg liker å skille meg ut da. Ja. Jeg liker å gå i samme kjær som alle andre. Nei, det gjør du ikke heller nå. Nei, så da er det her egentlig bare artig. Ja, det blir mye fruer fremover nå. Ja, det er sant. Så nå er du ferdig med runden din? Ja, nå er jeg ferdig. Nei, her er i hvert fall taperen av konkurransen. Det er jo viktig å få frem, hvis dere ikke har skjønt det. Så... Nå kaller vi det en dag. Yes, da har jeg jo forflyttet meg. Nå er jeg for så vidt blitt frisk, og kroppen er på lag igjen, så... Nå kaller jeg den her dagen som jeg kaller sikringsdagen, så jeg flyttet meg nå til... Jeg er med på Starmus, som er...
fylt med Nobelprisvinnere som er her, og egentlig generelt kanskje verdens smarteste folk. Så da skal jeg bort og prøve det som er sånne VR-briller. Jeg har jo faktisk et par sånne VR-briller hjem. Der sitter jeg jo på kino og kikker på, men ellers så har ikke jeg brukt dem så mye. Så nå skal vi virkelig få se hvordan sånne VR-briller funker. Nei, jeg tror ikke jeg kan. Yes, da er det straks klart for foredrag. Og temaet på foredraget er hvordan vi skal overleve Donald Trump. Så, ja, vi er også heldige på å sitte langt frem her nå. Så vi sitter egentlig bare og venter på at kronprinsparet skal komme. Og så er det vel snart klart for å starte. Jeg er jævlig spekker på hvordan vi skal overleve Donald Trump. Og det tror jeg det er flere som er. Da er det lørdagskveld, og jeg skal på samling i morgen, og har ikke fått trent veldig mye uka her. Jeg har ikke trent veldig lite. Det tok 4 dager å bli ordentlig frisk og med sikringsdag, så nå har jeg trent 3 dager, og kroppen kjennes bra ut. Så i morgen er jeg klart for samling, så jeg kommer til å kjøre i økt i morgen tidlig, og så er det avreise til samling i morgen ettermiddag, så det blir spennende å se. Jeg tror det blir hardt å henge med gutta på samlingen i uke nå. Jeg tror nok jeg kjente opp med å slippe på samtlige økte, men sånn er det. Det er ikke, alt kan ikke gå på skinna, og nå har jeg hatt forhåpentligvis min runde. Så da utnytter vi ettermiddagen, kvelden, på å prøve å få noe fete klipp. Og selv om det ser ut som det er Ola som stort sett kommer til å fly den dronen, så har jeg jo fortsatt et mål om at jeg skal lære meg det. Men derfor trenger jeg øving og prøve å trene litt her, så Trondheim viser seg jo fra sin beste side. Litt kaldt, 10 grader bare, men det er jo strålende sol og en fantastisk solnedgang, så da kan man gjøre annet enn bare være ute og prøve å nyte godværet litt. Så nå er det klart for å finne senga og legge seg og sove, og så får vi stå opp i morgen med ny energi og klar for en ny treningsøkt og en ny dag. Så over og ut fra Trondheim. Da er vi på plass i Granåsen. Andre rulleskøkta nå, etter noen dager av. Sånn som det ser ut nå, så blir det vel å kjøre i kanonøk nå, før man skal slappe av litt og lade opp til samling som starter i kveld. Thank you.
Yes, da var det ikke helt som jeg lobbet på. Skulle egentlig vært på samling nå. Eller i hvert fall vært på vei til samling. Men nei. Rett før jeg for på siste behandling, rett før jeg skulle kjøre, og jeg hadde egentlig pakket bilen og var på vei til å dra, og så kjenner jeg at jeg tror ikke kroppen min tåler å trene over 20 timer neste uke, så derfor dreier jeg mitt opphold til Oppdal noen dager, så får vi se. I dag er det søndag, skulle ha møtt opp nå 7:00, i stedet, og så venter jeg i hvert fall til tirsdag med å se han da, og så får vi se om jeg reiser opp, men foreløpig er ikke noe vits å reise opp dit for å trene en time om dagen, så kroppen er ikke helt i 100 ennå, og da må jeg bare være flink og ta hensyn, og det er kjedelig å gå glipp av samling, men sånn er det, så nå får jeg bare prøve å være hjemme og gjøre ting som jeg normalt sett ikke kan gjøre, og så får vi se da hvor lang tid det tar. Så da avslutter vi uka her med at jeg blir hjem. Snakes.